Jeg er Julie Dahl Børresen, 22 år gammel fra Bjørklangen. Etter å ha vokst opp med skogen som nærmeste nabo, har jeg virkelig lært meg å verdsette naturen helt fra jeg var liten av. I en digital verden hvor vi hele tiden er tilgjengelige og skal prestere, er renheten og stillheten et friskt pust i en hektisk hverdag. Jeg har alltid vært aktiv og liker at det er mye som skjer rundt meg. Hverdagen min består av masterstudier på BI her i Oslo, ulike deltidsjobber, og jeg er også svømmetrener for små barn. At det er mye som skjer på ulike arenaer, synes jeg er givende. Jeg liker å sette meg ulike mål, se fremgang og ha noe å jobbe mot. Gjennom å prate åpent om mobbing og ensomhet vil jeg endre holdninger og skape oppmerksomhet rundt temaet. Det kan være like vondt å bli fryst ut som å bli sagt stygge ting til. Man vet aldri hva en person har gått gjennom, og jeg møter derfor alle mennesker med respekt og åpenhet. Jeg vil bruke stemmen min til å være snill mot andre, inkluderende og et godt forbilde for verden. Jeg kjempet mot mobbing gjennom Miss Norway også i fjor, men kampen mot mobbing er ikke ferdig. Derfor vil jeg fortsette å jobbe for å gjøre verden til et mer åpent og inkluderende samfunn. Sammen kan vi skape en forskjell.